den er kommet, jula den er her. Kanskje kan vi se noen her og der, så vil bare vil hjem igjen. Kanskje er det noen som sitter der alene, sitter der på gata og trenger vær heime. De kan ikke se hva jeg kan gjøre for å hjelpe med det. Kanskje vil det være greit for å mor at jeg tar med en fyr jeg traff der ute i fjor. Kanskje kan det komme hjem en ny venn. Gjør det noe om han er ny? Han kommer sikkert ikke til å være til bry. Gjør det noe om han er ny? Kanskje vil det bli bra for å se at vi ikke trenger penger for å kunne gi. Det viktigste så er å være en god venn. Det er vanskelig å forstå at vi lar det gå. Vi sitter og ser på andre så ingen klemmer får. Det er vanskelig å forstå. Det er vanskelig å forstå. Kanskje kan vi gi noe her og der, så gjør at ei enslig sjel kan komme hjem.